Ba-ba-ri-la-lam, ripa-restaurant. Kunne ikke spise, bare sitte og fise. Ba-ba-ri-la-lam, ripa-restaurant. Kunne ikke spise, bare sitte og fise. Ba-ba-ri-la-lam, ripa-restaurant. Kunne ikke spise, bare sitte og fise. Nada? Nei. Jeg kan ha vel kua mi, jeg takker deg. Ja, en, to, tre. Kua mi, jeg takker deg. Deilig melk til deg. Hver en dag er til mitt brød. Drikke melk, om det er så søt.